Nå skal vi se hvordan vi kan finne gjennomsnittet av et gruppedelt datamateriale. Her ser vi en frekvenstabell som viser aldersfordelingen på en videregående skole. Vi ser at det er 6 lærere som er i alderen 20 til 30. Og her ser dere, har vi satt opp intervallene, sånn at det er fra og med 20 år og opp til og med dagen før du fyller 30. Så er det 17 som er mellom 30 og 40, 11 mellom 40 og 50, og så videre. Så har jeg laget en kolonne som heter midtpunkt. For vi vet jo ikke egentlig hvor gamle de 6 lærere her er. Kanskje er de 28 og 29 alle sammen. Men når vi skal finne gjennomsnittet i et gruppedelt materiale, så må vi forutsette at frekvensen er jevnt fordelt. Så vi må forutsette at de 6 personene her fordeler seg jevnt i det intervallet. Og da kan vi sette midtpunktet i intervallet som en sånn gjennomsnittsalder. Så vi tenker at gjennomsnittsalderen i det intervallet her, det vil være 25. Det er det samme som hvis vi tar det største og den laveste alderen, 20 pluss 30, det er 50, og så deler vi på 2. Og 50 delt på 2 er 25. Det er sånn vi tenker. Øverste, høyeste og laveste alder delt på 2. Så her er det da 6 som har gjennomsnittsalderen på 25, det er 17 som har gjennomsnittsalderen på 35 og så videre. Den kolonna her, den tenker vi da at vi skal gange midtpunktet, altså gjennomsnittsalderen, med frekvensen. Så det er midtpunktet 25 ganger frekvensen. Så det er 6 stykker som er 25 år, kan vi tenke oss, i gjennomsnitt. Og her også, det er gjennomsnittsalderen 35 ganger 17. 17 stykker som har gjennomsnittsalderen på 35 år. Det her kan vi få Excel til å regne ut for alle sammen. Så her har vi gjennomsnittsalderen, og hvis vi skulle finne gjennomsnittsalderen for de 6 personene her, så har vi altså da lagt sammen 25 pluss 25 pluss 25, altså 6 ganger 25, fått 150. Deler vi det på 6, så får vi gjennomsnittsalderen 25. Hvis vi nå legger sammen alle de her, skal vi se, sånn, så får vi på en måte summen av alle aldre, alle gjennomsnittsaldre. Og for å da finne gjennomsnittsalderen, så må vi dele på hvor mange personer vi har å gjøre med. Og det er 58. Så da har jeg skrevet gjennomsnitt her nede. Da tar jeg den summen der og deler på antallet. Og da finner vi at gjennomsnittsalderen i det lærerkollegiet her er på 45,86, eller da 45,9 år. Vi skal se på en annen variant også, fordi at det er ikke alltid at det er frekvenstabell på den måten her vi får oppgitt. Noen ganger så får vi oppgitt den relative frekvensen, altså prosentandelen. Her har jeg latt det stå som desimaltall. Men her har vi altså, hvis vi bruker det samme datamaterialet her som vi gjør, vi har tatt 6 av 58, 6 delt på 58, og fått 0,103, ca. 10%. Så det har vi gjort hele veien. Så når vi får det presentert på den måten her, så har vi jo allerede delt på summen i hver og en av disse her. Så da, når vi regner sammen den relative frekvensen ganger midtpunktet, eller altså da gjennomsnittsalderen, når vi legger sammen alle dem, så vil vi få gjennomsnittsalderen
her nede med en gang. Fordi vi trenger ikke å dele på 58 på nytt. Det har vi allerede gjort. Vi skal se nå at vi får det samme svaret. Frekvensen ganger gjennomsnittsalderen, eller da midtpunktet. Så lar vi Excel regne det ut. Summerer vi, og vi ser at vi får akkurat den samme gjennomsnittsalderen. Grunnen til at jeg lot desimaltallet stå her, og ikke prosentene, det er for at hvis vi skal regne det her for hånd, eller bruke kalkulator og skrive på papir, så må vi bruke desimaltallet og ikke prosentene. For hvis vi da tar 10% da, og trykker 10 ganger 25, så får vi 250. Da må vi i så fall huske å dele på 100 igjen. Men det kan være greit at det står som desimaltall.